Brannkast er sponset av Qubit. Qubit Brann er løsningen som alle forebyggende avdelinger i Norge fortjener. Automatisert, rask, Tilda-integrert, og ikke minst ser det kjempefett ut. Sjekk qubit.no for mer informasjon og bok en demo. Ja, velkommen tilbake til Brannkast. Dagens tema dehydrering. Og til dette så jeg så heldig å ha fått med meg Ida Svendsen fra Olympiatoppen. Velkommen skal du være. Tusen takk. Ja, jeg vil jo først og fremst takke deg for at du har muligheten til å stille opp til dette her. Det utrolig snilt av deg. Det bare hyggelig. Det et veldig spennende tema, så jeg gleder meg til å få lov til å prate litt om det. Så bra. Så først og fremst, hvem du og hva jobber du med? Jeg jobber i Olympiatoppen, så vi har egentlig ansvar for alle Norges toppidrettsutøvere og støtte opp under de med ulike fagenheter. Så jeg jobber da med, eller i fagområdet for utholdenhet, og jobber da først og fremst med utholdenhetsidrettene og de idrettene som stiller litt krav til kondisjon. Og jeg har også da hovedansvaret for det som går på varmeaklimatisering og forberedelser til konkurranse og trening i varmt klima, som for eksempel OL i Tokyo da, som var både ekstremt varmt og ekstremt fuktig, i hvert fall for utøvere da, selvfølgelig ikke for dere sammenlignet med de forholdene dere møter i deres hverdag, men det i hvert fall det jeg jobber mest med for tiden. Mm. Det må jo være utrolig hardt å være idrettsutøver i den varmen. Jeg merker jo bare når du bikker 20 grader her, eller 25 grader, at det blir litt vanskelig da. Ja, i hvert fall, vi ser jo det at de idrettene med kort varighet, de trives jo veldig godt i varmen. Det er jo en fordel å ha litt varmere muskulatur, men de idrettene som har lang varighet og skal holde på over tid, der ser vi at prestasjonen blir påvirket negativt da, av både høy temperatur og høy luftfuktighet. Og kroppen har en ganske utrolig evne til å tilpasse seg, så dere er jo sikkert delvis tilpasset gjennom den eksponeringen dere får i jobben, men for utøvere så har vi ofte en veldig liksom konkret regime med varmeeksponering og trening i varme for at kroppen skal være akklimatisert innen de skal konkurrere. Åja, hvordan det? Løper de med bobleplaster? Eller? Vi har faktisk et klimarom på Olympiatoppen som vi bruker, som vi kan stille inn til akkurat den temperaturen og luftfuktigheten som de forventer å møte i en konkurranse. Men vi har også faktisk en del utøvere som kanskje ikke bor i Oslo, som da vi har brukt en form for varmedrakt, som er akkurat det du sier, at du bare kler på deg masse klær, som gjør at du svetter mer og blir varmere, og da får du også den veldig lignende stimuli da. Er det varmerommet? Er det oppe i sånn 40 grader? Ja, vi har det ikke, heldigvis har vi ikke så ofte konkurranse som går i 40 grader, men veldig ofte i 35. Mhm. Og det blir jo bare flere og flere. Nå er det jo ganske mange av idrettene som konkurrerer, for eksempel i Asia og for eksempel i Qatar. Mm. Og der er det klimatiske forhold som norske utøvere ikke er vant med, og ikke kanskje i utgangspunktet takler så godt. Ja, det er jo veldig spesielt at de har fått leker i et land som er så varmt. Ja, vel, de driver vel nå og skal bygge et sånt vinteridrettskompleks nede i ørkenen også, så har du penger så kan du vel få til det meste. Ja, det er sant. Men ja, så da har du i hvert fall god teken på dette her med at idrettsutøverne ikke skal bli dehydrert. Mm. Og det er jo på en måte grunntemaet her i denne podcasten. Men først og fremst, altså, hva egentlig dehydrering? Jeg tenker at basics må vi først igjennom. Helt enkelt forklart så er det rett og slett en negativ væskebalanse, der kroppen mister mer væske enn det man klarer å erstatte. Og det gjør jo også at kroppen da etter hvert ikke fungerer helt optimalt. Mm. Ja. Kan dette bli farlig da, eller? Det kan jo det. De fleste vil jo ikke, det er jo veldig ulike grader av dehydrering. De fleste av oss har jo på et eller annet tidspunkt vært
lettere dehydrert. Mm-hmm. Og det har, da vil du kanskje få litt vondt i hodet, du vil føle deg veldig tørst, og vi ser jo at både fysisk og kognitiv prestasjonsevne reduseres. Og det er først når du kommer i en ganske alvorlig grad av dehydrering at det begynner å bli, bli farlig for folk flest. Men det å være, til og med det å være litt dehydrert, det øker risikoen for en del andre ting som kan være farlige, og spesielt kanskje med tanke på deres yrke. Så bare man er si 3-4% dehydrert, da, sånn vi, det er ofte en av måtene vi måler dehydrering, er prosentreduksjon i kroppsvekt. Mm. Og hvis du er, si du er 3-4% dehydrert, så ser vi det at du både presterer dårligere fysisk, kroppen din må jobbe hardere, og du løser liksom kognitive oppgaver og konsentrasjonsevnen blir dårligere. Mm. Det øker risikoen for for eksempel heteslag. Mm. Og det gjør også at hjertet må jobbe mye hardere på en gitt intensitet. Så det både oppleves tyngre, men det gjør også at du øker risikoen for for eksempel hjertestans. Da. Det er ikke sånn at det i seg selv vil føre til en hjertestans, men hvis du har noen underliggende faktorer, så gjør det at det stresset på kroppen blir stort nok til at det kan utløse det. Og det er jo, alle de tingene er jo på en måte relevante for, for brannfolk. Mm. Men som sagt, de aller fleste vil ha en dehydrering som, de, som sagt, du får litt vondt i hodet, og du merker at du er litt slapp og kanskje litt uggen. Mm. Men du skal være nede i rundt 15% dehydrering før man begynner å snakke om noe som kan være dødelig eller veldig, veldig helsefarlig, med mindre du også har noen av disse andre risikofaktorene. 3-4%, det virker jo veldig mye, egentlig. Ja, da snakker vi, en, si du har en mann på 80 kilo, da, så snakker vi jo 4 kilo, kanskje. Oi, med væske. I væske, oi. Så 4 liter, da. Og det, det høres veldig mye ut, men de fleste av utøverne våre, de svetter, noen av de kan svette 2,5 liter i timen. Så det er klart at hvis du holder på en stund, og du i tillegg, gjør sånn som ganske mange gjør, og starter litt dehydrert, for det er veldig mange som ikke er i væskebalanse når de begynner den aktiviteten, og da har de jo mindre å gå på. Og vi pleier å ha 2% som en sånn cut-off for våre utøvere, for det der forskning viser at 2% dehydrering, det er da det begynner å liksom gå betydelig utover prestasjonsevne. Da. Det er jo det vi stort sett opererer ved. Mm. Vi har jo ikke en helsefarlig situasjon stort sett, men vi ser det at allerede ved 2% dehydrering kan du da, vil du da prestere dårligere, spesielt i de utholdenhets- og de kondisjonsidrettene. Mm. Og det, som sagt, det ser vi også på liksom, mentale ferdigheter. Da. At du begynner å få litt mindre fokus og kan gjøre litt feil som du kanskje ellers ikke ville gjort. Ja, det tror jeg det er styrkt her er det å få i seg. I hvert fall når du skal gjøre disse gode valgene. Da. Men det er jo det her med altså, hvorfor svetter jeg egentlig da? Altså, jeg må jo også spørre deg om det. Ja. Altså, hvorfor kvitter vi oss egentlig med væske? Akkurat svetting er jo kroppens kanskje viktigste mekanisme for å kontrollere kroppstemperatur. Mm. Så enda viktigere enn væskebalansen er å opprettholde en ganske smal liksom, temperaturområde innenfor kroppen. Mm. Så du har sikkert hørt om at 37 grader er normal kroppstemperatur. Og kroppen tåler egentlig veldig dårlig å gå noe særlig over det. Mm. Vi kan faktisk kjøre ned kroppen ganske langt og fortsatt ikke fungere veldig godt, men overleve. Men når du kommer opp i, øker du kroppstemperaturen med for eksempel 3 grader, så om man ikke er akklimatisert og vant med det, så kan det føre til heteslag og, og i verste fall at man dør. Mm. Så kroppen jobber hele tiden for å holde seg innenfor rundt 37-38 grader. Da. Det er det som er en sånn baseline kroppstemperatur. Og det er en av grunnene til at du svetter. For når du svetter, så fordamper den væsken fra huden din, og det er en veldig fin måte å liksom miste varme på, da, og kjøle deg ned. Og så mister vi selvfølgelig også en del væske gjennom pusten, og gjennom, at du, gjennom urin. Det er jo en viktig måte å få bli kvitt avfallsstoffer fra kroppen. Mm. Så det er jo mange grunner til at man mister væske. Ja, ikke litt ekkelt. Jo, det er kanskje litt ekkelt. Det er jo heldigvis blitt fått en ganske sterk mage etter hvert, for jeg driver jo med alt mulig av svett og kroppsvæske og sånt på jobben, så både blod og urin og svette, så du er herdet. Jeg er herdet. Ja, det er jo kjent å si da. Nei, det blir jo fort veldig mye, og
så lukta og alt mulig til slutt. Og ja, vi har jo, har vi hatt fem utøvere som har trent en time i det klimarommet, så er det jo, du kan tenke deg, da er det kanskje 10 liter med svette som ligger utover gulvet da. Oi. Det er jo mye som ligger i klær nå da, selvfølgelig, men ja. Det er jo det er litt renholdsjobb å få det til å være greit igjen til neste økt. Ja, jeg ser jo den. Du må jo tørke opp etter økten. Jeg har i hvert fall leilet på treningssenteret. Men du, altså, å gå ned så mye i væske, altså i kilo, altså, eller, ja, det blir jo en del kilo i liter da, for å si det sånn. Altså, ikke det store vektforskjeller da, før etter trening eller før etter økten? Så vi jobber jo for å minimere den vektforskjellen. Mm. Så vi får jo ofte utover til å veie seg før og etter økta, mm. og målet er da at de... Helt optimalt sett så skal de egentlig veie like mye, for da har de erstattet akkurat i løpet av en times økt, så det eneste du mister egentlig er væske, det er ikke noe annet. Så hvis de veier akkurat det samme før og etter, så har de drukket akkurat like mye som det de svetter ut. Mm. Og det er egentlig målet. Men vi ser jo det at noen utover har så høye svetterater at de ikke klarer, og magen tåler ikke at de erstatter like mye så fort. Så vi har som sagt opereret med denne 2%-grensen, at vi helst, vi vil i hvert fall ikke ha de mer enn 2%. Mm. Og så er det veldig, det er ekstremt store forskjeller i svetterattet, både med tanke på liksom mellom individer, men også avhengig av hva slags aktivitet du gjør, og ikke minst liksom hvor varmt det er, og hva du har på deg. Og, så 2,5 liter er en liksom worst case scenario på en utøver som svetter mye og trener ganske hardt. Mm. Og så har vi andre som er en halv liter kanskje på en time. Så det er jo litt mer overkommelig. Jeg merker det er stor forskjell på oss. Altså jeg har for eksempel en på jobben når han spiser. Bare når han spiser middag, så svetter han seg bare det. Så du bare ser når han har økt, så bare tar det helt av med svettet. Men det kan være han legger litt mer innsats enn meg i spisingen. Vi ser jo også det at det er jo faktisk, stort sett så er det, i hvert fall hvis du skal fungere godt i varmt klima, så er det en fordel å svette mer. Mm-hmm. Vi ser jo det at ofte så... har vi utøvere som kanskje ikke svetter så mye til vanlig, og de er dårligere da på å avgi den varmen, og da gjør det heller at kroppstemperaturen øker utover det som er optimalt. Så lenge du klarer å erstatte det, så er det egentlig en fordel å svette litt mer. Og vi ser jo det, at det er en tilpassning som skjer i kroppen. Hvis du for eksempel er på ferie 2 uker et varmt sted og tar deg noen joggeturer, så vil den joggeturen sannsynligvis føles enklere og lettere på slutten enn det den gjorde i starten, og en av tilpassningene som skjer i kroppen er faktisk at du svetter mer, så du blir mer effektiv på å bli kvitt den varmen, sånn at du klarer å regulere kroppstemperaturen din bedre. Mm. Men det stiller jo også større krav til at du klarer å erstatte både den væsken og de saltene du mister i svetten. Ja, for de salter, det er også viktig? Ja, det er veldig viktig. Det er jo de to, det er først og fremst natrium og kalium, som du, men det er jo flere elektrolytter som du taper i svetten. Og der også er det store individuelle forskjeller mellom konsentrasjonen. Da. Så noen taper mer elektrolytter i samme mengde svette enn andre. Mm. Men det er både viktig å erstatte de elektrolyttene for at kroppen skal fungere, men også for å faktisk binde den væsken du drikker. Så hvis du for eksempel styrter 2 liter med vann, da, så er det veldig fort gjort at det vannet bare går rett gjennom, og så tisser du det ut igjen. Mens hvis du drikker noe som inneholder litt salt og litt elektrolytter, så binder det seg i kroppen bedre, da, at kroppen faktisk tar det opp. Fordi salt binder væske? Ja. Er det noe annet som binder væske da? Eller, og, kan det være noe annet som kan... Det andre som hjelper er å drikke et eller annet med for eksempel protein i da. Ja, okay. Bare fordi fordøyelsessystemet går litt treigere, og da blir det i magesekken lenger og får mer mulighet til å bli tatt opp i mage- og tarmsystemet. Så bare å ta det sammen med et eller annet som kroppen må jobbe litt for å bearbeide, det hjelper. Så vann er selvfølgelig veldig sunt, og hvis du skal ha i deg veldig mange liter om dagen, så er det veldig fint å drikke en del vann, men det er også viktig å få i seg en del elektrolytter og litt andre ting. Da. Ja, ok. Og vi har jo, det var jo noen litt sånn uheldige, eller veldig uheldige episoder for en del år tilbake, hvor det var noen motionister som blant annet løp maraton eller noen ultraløp som bare hadde fått beskjed om at de måtte drikke og drikke og drikke og drikke, og de drakk vann, og det resulterer i at den konsentrasjonen av elektrolytter i kroppen blir veldig, veldig, veldig lav, og der var det et par stykker som døde, fordi de hadde en sånn camelback og et sugerør, og det er veldig ekstremt, det skal veldig, veldig mye til, men det er jo vel så farlig å drikke alt for mye vann som det er, eller...
kan være like farlig som ikke drikke, da. Ja, altså. Så man skal jo... Men det er å bruke hodet litt, da. Og nå jo anbefalingen stort sett at du skal drikke etter... Du skal kjenne på om du tørst. Mm. Det stort sett et ganske bra feedback-mekanisme i kroppen, at når den trenger væske, så sier den ifra. Men at man må være litt ekstra påpasselig i litt ekstreme tilfeller, da, i veldig varmt klima, eller sånn som hos dere. Ja. Jeg merker jo at vi fort kan bare gønne på å drikke, altså for eksempel etter en brann eller i en innsats, så er det liksom, får en cola da, eller lignende. Den colaen går fort ned. Det er nesten litt ekstremt. Du kan drikke en cola på 5 sekunder. Jeg tror ikke det er noe, jeg tror som sagt at det er veldig, veldig ekstreme tilfeller hvor noen har drukket kontinuerlig i 4 timer mens de har løpt og bare vann, så det er jo ikke noe farlig å styrte den colaen. Men, og jeg tror stort sett at dere sikkert trenger all den væsken dere kan få i dere. Mm. Men litt, liksom, å være litt bevisst rundt hva man inntar og når man inntar det, og at man kanskje sprer det litt utover, da. For det er det som, at det kanskje er bedre å drikke litt jevnt. Gjennom dagen. Gjennom dagen. Mm. Heller enn å liksom være kjempe på underskudd, og så måtte prøve å ta igjen ved, for da er det fort gjort at kroppen bare plutselig får en, og bare skiller det rett ut igjen, da. Så tisser du det ut før du rekker å egentlig ta det opp. Ja, nei, jeg merker jo det selv at jeg prøver i hvert fall å bli litt bedre og være litt sånn kontinuerlig på det og gå med vannflaske, men det er fort gjort å ta disse skippertakene, og spesielt sånn før trening og nå må jeg drukke nok, sant? Men det hjelper jo ikke det, så han er med at jeg må pisse for, eller i økten da. Så er det jo det å drikke, spesielt hvis du kan få litt kalddrikke, er jo en veldig fin måte å regulere kroppstemperaturen og holde den innenfor det optimale området. Så det å bruke det aktivt når man faktisk trener, eller når man er i en situasjon der man kanskje er på vei til å bli litt overopphetet, er jo egentlig veldig fornuftig. Og det er jo alltid bedre å, liksom, å forebygge noe enn å måtte prøve å fikse det i etterkant. Så sant. Men altså hvis du er dehydrert, hjelper det, da hjelper det med lunken til vann. Og så hvis du er over opphetet, så er det kaldt vann. Stort sett så går de to litt hånd i hånd. Ja. Jeg ville alltid prøvd å, jeg tenker i hvert fall i deres yrke, nå vet jeg ikke hvor varme dere blir, men jeg ville tenkt at det, de dataene jeg har sett på brannfolk da, og nå er jo det er ganske lite av den forskningen som er gjort i Norge, og jeg vet ikke hvor store forskjeller det er på tvers av land, men dere har jo en økning i kroppstemperatur som er litt utover det som man ville tenkt er optimalt for å prestere da. Hvis man, men da tenker jeg liksom å gjøre den jobben deres med liksom optimalt fokus og optimalt liksom at man klarer å yte mest mulig. Og da tenker jeg at det å prøve å holde kroppstemperaturen litt nede, også ved å liksom innta kald drikke ned i kjernen der det faktisk kan kjøle deg ned, at det er en positiv ting. Mm. Så helst ikke lunket, med mindre det er det ene. Men lunket vann er bedre enn ikke noe vann. Ja, men kaldt vann er bedre enn lunket vann. Ja. Ja, det er jo bra. Da vet jeg litt om det. Men du har gjort litt, du har sett litt på studiene her rundt brannyrket og dehydreringer, så er det noe tegn der, altså noe fellestrekk der på hvordan vi skal ta i oss nå? I hvert fall det jeg kunne se av data. Det er jo publisert ganske mye på brannfolk, men mesteparten av det er fra type USA, for eksempel. Og mye av det er fra sånne wildfires, hvor det er ute i skogen, og jeg vet ikke hvor sammenlignbart det er med en liksom, bygning i en brann. Nei, brann i en bygning. men i hvert fall alle dataene peker til at det er snakk om mild dehydrering. Som regel. Mm. Det er ikke disse, liksom, du snakker ikke 10% av kroppsvekt der det begynner å bli dehydrering i seg selv, begynner å bli helseskadelig. Men det de ser er at det er nok til at det går utover sagt, prestasjonen på jobb. Da. Og det de også ser er at veldig mange møter opp på jobb og er allerede litt dehydrerte når de starter. Og det er også veldig likt det vi ser med en del utøvere. At når de for eksempel er på en samling eller er over tid i et varmt strøk, så er de er veldig flinke på å ha fokus akkurat rundt økta, og de klarer kanskje å drikke, men de er veldig dårlige på liksom, å fylle på resten av dagen. Så vi pleier å anbefale at utøvere at de øker væskeinntaket også resten av dagen, og at de kanskje salter maten litt ekstra til middag for at de skal få i seg de elektrolyttene som de også mister. Men vi ser at det er generelt der utøvere er dårligst, at de møter opp. De blir gradvis litt og litt mer dehydrert hver morgen da,
Selv om, som sagt, selv om de har flinke på å ha fokus akkurat rundt økta, så, så fyller de på for lite ellers. Og det så ut som det var liksom felles, felles for brandfolk, at det er veldig mange som er i litt negativ væskebalanse allerede de, da de starter. Og da har man enda mindre margin for å... Da må man være enda flinkere på å fylle på underveis, og det er ikke alle som klarer. Altså de har litt dårlige forutsetninger da, rett og slett. Ja. Og så er det jo klart at... Mange av de datene fra, fra USA, nå er de sikkert heller ikke så overførbare til Norge, men der er det veldig mange som har problemer med overvekt og litt sånn utfordring med tanke på hjertekarsystemet. Så der også så var det, jeg tror det var nesten halvparten av dødsulykker på jobb, var jo forårsaket av hjertestans. Og det er jo, som jeg nevnte tidligere, der er jo dehydrering en veldig stor risikofaktor. Så når du har det kombinert med eksponering for varme, og kanskje noen underliggende faktorer, og det med skiftarbeid også vet man liksom at det er, kan, kan bidra til risiko for hjertestans, så, så tenker man at det å passe på at man er i god væskebalanse er, en, er viktig, sånn sett da. Selv om den graden av dehydrering man ser hos brandfolk generelt er ganske mild. Ja. Kan man se det på folk, eller at folk begynner å bli litt dehydrerte? Jeg tror innen du ser det på noen andre, så begynner det nok å bli ganske alvorlig. Ja, okay. Så jeg tror det viktigste er å ha fokus på seg selv. For de første symptomene du får er litt sånn tørste, tørre øyne, tørr munn, litt hodepine, litt, litt sånn uggen. Innen du begynner å se det på folk, at de begynner å bli litt sånn ordentlig svimle og uvelle, og da har det egentlig gått ganske langt. Såpass. Så det beste er å som sagt være litt bevisst på symptomene, og, bare, og det er jo veldig... Det kan være en veldig fin ting å gjøre sånn som vi gjør med utøverne, å veie seg før og etter. Bare for å se, for da får du en pekepinn på, ok, nå drakk jeg to flasker med, eller en flaske med vann og en flaske med sportstrikk, og likevel så gikk jeg ned 2 kilo. Da bør jeg kanskje drikke 3 flasker eller 4 flasker neste gang. Sånn at man får litt forhold til sin egen kropp og hva den trenger, for det er veldig store individuelle forskjeller. Jeg har jo merket at når folk går ned i vekt, da, så går de fort ned de første 2 kiloene, 1 til 2 kiloene. Ikke det bare væske, som oftest? Tenker du noe langvarig vektreduksjon? Ja. Ja, ofte så, nå vil det jo variere veldig, men som sagt, hvis du, nå tenker jeg på å liksom veie deg rett før og etter, ja. En, når dere har vært enten på en treningsøkt, bare for å se litt hvordan din kropp responderer, eller liksom hvis dere har en vekt stående på jobben, sånn at dere kan se når dere har vært ute, om du faktisk har klart å erstatte det du vil. Men det er klart, det er jo også mange som, hvis du begynner å gå ned i vekt, at det er jo et helt annet tema, men det er jo mye... vann bunnet i glykogen i muskler for eksempel, så det er jo mye av det du mister i starten er jo litt væske. Men som sagt, hvis du måler rett før og i løpet av en dag, vektendringer i løpet av en dag er stort sett forbundet med væske og eventuelt liksom det som ligger i magen din da. Ja. Så hvis du spiser 500 gram et eller annet, så vil du veie 500 gram mer. Men som sagt, fra før til etter en treningsøkt eller en time, så er det kun væske det er snakk om de endringene her. Ja, okay. Og da får du veldig, så det kan egentlig nesten direkte overføres til svetterate, da, som er det vi egentlig er interessert i. Hvor mye du mister i løpet av en gitt tidsrom og på en gitt aktivitet. Ja, var litt inne på det i sted, da, men er vann det beste? Jeg ser jo at det er så mange som sverger til sjokomelk og til sånne her elektrolyttblandinger som du får på helsekostbutikkene. Ja. Som jeg sa i sted, så er det jo viktig å ha noe som ikke bare er vann, som inneholder litt mer elektrolytter, for det er, elektrolytter er veldig viktig å erstatte, og du mister mye i svetten. Og det er jo det som ofte, det er jo ofte forbundet med sånn som muskelkramper, er jo ofte fordi du kanskje har litt for lite, eller for lite elektrolytter. Og sjokomelk er jo også en fin, det har litt, litt salter i, og det har en del protein, så, sånn som jeg sa tidligere, at det går litt, litt langsommere gjennom fordøyelsessystemet, sånn at kroppen rekker å ta det opp. Det er klart at hvis du skal drikke 4 liter med sjokomelk, så er jo det kanskje ikke så bra vandre helsemessige grunner. Da. Nei. Så jeg tenker at en kombinasjon, at det er fint å drikke noe vann, men at man også bør ha noe med, spesielt natrium, da, det er det du mister mest av. Og noe koser seg med. Ja, jeg vet ikke hvor, det er ikke alle som synes sånne elektrolyttblandinger er så gode, men de er jo, det er jo som en sportsdrikk da. Men der er det også veldig store variasjoner i liksom innholdet i ulike sportsdrikker, hvor mye natrium blant annet de har i de. Så det er jo klart at de sånne rehydreringsvesker som du får på apoteket, de har jo en veldig sånn, de bør jo ha en god balanse mellom de ulike saltene og være liksom satt sammen på en måte som gjør at det tas best mulig opp i kroppen. Så,
Men du trenger ikke drikke bare det, mest sannsynlig. Det kan jo være fint å liksom ha noe av det, og noe vann, og en sjokomelk på slutten, kanskje. Mm-hmm. Så får du litt variasjon. Ja. Men hvis det noen som helt sånn skikkelig dehydrert, altså, hvordan skal man behandle dette her i forhold til førstehjelp? Og som sagt, jeg tror som regel det vil utarte seg som i forbindelse med et heteslag. Da. Ja. Du vil, hvis noen får... kun er dehydrert, til det nivået dere mest sannsynlig kommer til å se, så er det snakk om å bare gi dem noe å drikke, og få dem til å sette seg ned, og roe dem ned, og få dem ut av der de er, sånn at de får sitte. Men mest sannsynlig, så vil det kombinere seg da med, hvis du begynner å få noen som er alvorlig, blir alvorlig dårlig, så er det fordi de også er overopphetet. Ja. Og da er det jo snakk om å også få ned kroppstemperaturen deres. Så det kan man enten gjøre med liksom, nedkjøling i vann, en kjølig dusj, eller bare få de ut av der det er, få de ut i frisk luft og der det ikke er varmt, og gi de kald drikke. Ja. Så er jo alltid å liksom gi de væske, men mest sannsynlig så vil de også ha behov for å få ned kroppstemperaturen. Ja. For det er mest sannsynlig det som vil liksom gjøre at de blir alvorlig syke. Da. Ja. Jeg tror ikke, som sagt, skal du kun bli dårlig av dehydrering liksom helt i isolasjon, så må du nå ned såpass mye at det skjer ikke med mindre du også har hatt omgangssyke i 2 uker og spydd og vært ute. Det skjer ikke i løpet av en vakt da. Så det er nesten litt, det blir litt vanskeligere rett og slett. Ja, eller i hvert fall det er ikke noe som kommer til å oppstå uten at det også kombineres med noe annet. Så mest sannsynlig vil dehydrering være noe som bidrar til at de blir dårlige, men det vil ikke være den eneste faktoren. Så da er det også viktig å behandle det i kombinasjon med, som sagt, mest sannsynlig at de også har et form for heteslag, da. Ja. Eller at de er overopphetet. Altså hvis de har et heteslag, da, så får de klær, eller får de ut av bygg, får de av de klær, kjøler de ned, gir de vann? Ja, det viktigste er som sagt å få ned kroppstemperaturen. Så det avhenger jo litt av hvor de er og situasjonen, men i hvert fall få de ut av der hvor det er varmt, og få av de klærne, og gi de noe kaldt å drikke. Og den raskeste måten vi ser å få ned kroppstemperaturen er liksom er kaldt, eller kjølig vann da, ikke iskaldt, men at det er noe som er litt lavere enn kroppstemperatur. Ja, ok. Ja, da nærmer vi oss slutten. Har du en take-home message som du kan gi til lytteren? Ja, det første er jo at man sikrer at man faktisk prøver å opprettholde god væskebalanse i hverdagen, og møter opp på jobb i væskebalanse. Og der er det jo noen enkle ting man kan følge med på selv. Det er jo, urinfarge er jo en veldig liksom, enkel mål på om man er dehydrert. Men da er det viktig å bare, hvis du ser på den på morgenen på samme tidspunkt hver dag, så vil du etter hvert få liksom, en ganske god pekepinn på, hvis den begynner å bli veldig mørk, så tyder det på at du ikke har fått i deg nok væske. Og det andre er bare å være bevisst på at man drikker godt gjennom dagen for øvrig. Og det andre er at man kanskje kan bruke, eller veie seg før og etter for eksempel en varmeøvelse på jobb, for å få en indikasjon på hvordan din kropp responderer på den påkjenningen, og hvor mye væske man faktisk taper, sånn at man kan treffe enda bedre med den rehydreringen. Og sånn som vi var inne på, at man passer på at når man rehydrerer, at det ikke bare er vann, men at man også får i seg litt elektrolytter og salter. Ja, veldig bra. Da tenker vi runder av. Ja. Tusen takk. Dette var utrolig lærerikt. Så håper jeg at det er flere brannfolk som får i seg mer væske tidlig på morgenen. Tusen takk for meg. Ja, veldig bra. Takk for at du stilte. Vi snakkes.